I feel so bad because I don't want to talk to you, kind of. Yeah, okay. So, Yeah, a few things coming up there, isn't it? And what's so interesting hearing you speak there is you recognizing. I don't know if you remember last session, you were saying a little bit about trusting the change, feeling safe with this change, not being challenged. You just seeing a lot of self development. So, what I'm hearing there from this experience is that it's reinforcing the change and how it makes you feel to have had this self development, and really reinforcing that this idea of compassion, showing yourself value, belief, and worthiness in yourself is a positive thing. This is an element of that evidence, to see that you are on the right path for you. So that's level of self-acceptance. So I just wanted to reflect that back to you first. But in terms of moving forward, how are you feeling about these discussions about actually, because I can hear you saying then that you feel bad, but about actually being open and transparent and honest in these conversations, and just whatever that looks like for you, is that something you feel comfortable with, or is it just very much of this sense of an avoidance because it makes you feel bad? What's coming up for you there? initially, it's avoidance, but I know that it's the right thing to do, so I'm still gonna take the consequences for my actions, if I can put it that way. So, I created this, and only I can solve it, that kind of mentality. And what do you feel the consequences are going to be? Hurting people's feelings. So by doing this, I'm not true to my own values. That's why it kind of feels bad. Yeah. Are you still got the same routine doing your workout at night time? Yeah. You continue doing what you're doing, and you know where I am if anything comes up for you. Yeah, just keep looking after yourself. De samtalene som jeg har med min terapeut der, det er jo selvsagt personlig. Det er derfor jeg klipper de, sånn at når det blir ting som jeg egentlig ikke vil dele på YouTube og sånn, så klipper jeg det. Men jeg snakker med henne en gang i uka, og det gir meg ganske mye. Men jeg legger bare inn de delene som er mer sånn nøytrale, hvor det ikke blir sagt noe sensitivt og sånn. Det er derfor det går liksom ikke an å følge samtalen helt, men jeg vil enda legge inn det sånn at man får et lite innblikk i hva det er som foregår. Men jeg tenker at jeg egentlig ikke skal si så mye mer om den biten der. Jeg sitter med en mikrofon. Jeg har fått mine trådløse mikrofoner som jeg ventet på i over en uke. Jeg spilte inn egentlig en hel vlogg, men jeg hadde ikke lagt inn rett lydinnstillinger. Så det som skjedde var at når jeg da endelig la over filene på PC-en og skulle begynne å redigere det her, så ser jeg at lyden er helt ødelagt. Det går liksom ikke an å bruke de klippene i det hele tatt. Så da bare tenkte jeg, fuck it, da driter jeg i det. Og så bruker jeg de delene av tidligere videoer som jeg har, som er brukbare. Men jeg har fått mikrofonene, nå er de satt opp korrekt, så nå funker de som det skal. Og det jeg sa, kort oppsummert, i hele den forrige vloggen som jeg egentlig hadde spilt inn og hadde tenkt å publisere i dag, det var at i de to første videoene som jeg lagde, de to første videoene som jeg la ut på YouTube, så sa jeg det at kanalen skal være rettet mot det å drive for seg selv, kanalen skal være rettet mot det å på en måte starte eget, du vet, litt sånn entreprenørskap-type av content. Men når jeg tenker meg litt om, så er det ikke helt den rettingen jeg vil gå. Jeg vil at kanalen skal bli litt mer rettet mot hvordan jeg er som person, hva som skjer i mitt liv, litt mer sånn der, hva skal jeg kalle det, livsstil, type selvutvikling og hele den biten her, og det er derfor jeg har med liksom de samtalene med terapeut, og det er derfor jeg kommer til å ha med samtaler som jeg har med venner, det er derfor jeg kommer til å ha med mye annet som er også bak kulissene. Og litt av grunnen til at det tok så lang tid før jeg valgte å spille inn en ny video igjen, var fordi jeg sa det i de to første klippene, at kanalen kommer til å være rettet mot det jeg sa da, men jeg hadde ikke helt landet i det sånn i ettertid. Det er derfor jeg
ikke ville spille inn noen video, for jeg var ikke helt sikker på hvilken type av content det var jeg skulle spille inn. Og da ble det som en slags mental sperre, og til slutt så sa jeg, vet du hva, fuck it, jeg gjør det jeg vil gjøre, og så får kanalen bli det den blir, om det blir at det blir litt trening, at det blir litt business, at det blir litt livsstil, alt mulig rart. Jeg vil lage en YouTube-kanal som har alt det, og da gjør jeg det. Så det er det som kommer til å skje fremover. Jeg har egentlig ikke så mye mer fra den forrige videoen som jeg klarer å gjengi nå, sånn på strak arm. Så da blir det bare til at jeg avslutter den videoen her. Den er litt rørete, det beklager jeg, men jeg avslutter den videoen her nå. Og da har jeg sagt det jeg vil si, med tanke på hvilken retning vi beveger oss når det kommer til kanalen her. Og så ser jeg dere i neste video. Nå er klokka 23:35. Og da tenker jeg at jeg avslutter nå. Skal prøve å redigere klart i kveld, før jeg går og legger meg. Publisere den. Og så ser jeg dere i neste video. Og jeg tror forhåpentligvis at jeg kommer til å begynne med den videoen allerede i morgen. Vi får se. Ha det bra.